skjer med kroppen din når du dør? Hvem sørger for å oppfylle din siste vilje? Din siste vilje er kanskje ikke det som står i testamentet ditt, men hva som skjer med kroppen din etter at du er død. Mamma døde, var Cecilie 21 år. Jeg hadde akkurat fylt 20, og Asle hadde akkurat fylt 17. Hun døde for 8 år siden. Da var det jeg som var hjemme. Så hadde hun et seminar for leger, var det vel. Da kom hun hjem, dro som vanlig rett på trening. Og så ble jeg oppringt fra treningen på aerobic. Og da hadde hun blitt syk på treningen. Og jeg tenkte at hun hadde brukket ben, eller, for hun var jo så ivrig. Så jeg tenkte at hun hadde slått seg på trening eller noe sånt. Men jeg skjønte at det var veldig alvorlig. For han sa at det hastet. Da moren til Cecilie, Merete og Asle døde av hjerneblødning, tok familien selv initiativet til å donere bort organene hennes. Det er alltid greit å få ha to foreldre. De har hver sin rolle. Så mamma var jo den litt mer, vet ikke jeg, myke personen som man var lett å snakke med om alt. Men også fordi hun var mamma. Men jeg er veldig glad at vi kan gå på graven nå og så vite at her har vi ikke gravlagt noe som kunne brukes. Johan Arnt Heggvik jobber som anestesilege ved St. Olavs hospital i Trondheim. Han tar daglig imot hardt skadde pasienter ved intensivavdelingen og er donoransvarlig på sykehuset. Min jobb er absolutt å redde liv. Vi tar imot traumer som er hardt skadet. Vi har veldig kort tid på oss på å snu en trend. At vi er spesialister på å ha frie luftveier. Vi har en intensiv avdeling der at folk er veldig dårlige etter operasjoner eller traumer eller infeksjoner. Så vi jobber med liv og død 24 timer i døgnet, vår avdeling. Blodprøven er bra, da. Hvordan er tidsaspektet her, tror vi? Døgn 4. Prøver akkurat nå på sykstøttet. Ja, det går fremover. Det går egentlig veldig greit. På intensiv eller i mottakelse, når du kommer til og du får snudd noe, og du føler at vi har nå greid å snudd en trend, og føler at vi har reddet liv, så er det en helt vanvittig glede, det altså. Dere her går jo kjempebra, mye bedre enn vi forventet. Ja, det har vært stabil på hele vakten her. Bra, bra. Når vi tar det i EG, så får vi noe så. Bra. Ja. Se, gås ut den. Jeg gleder. Mamma var... Det jeg husker best var at mamma alltid var blid. Hun lo mye. Veldig glad. Så hun, det var mye glede og humør rundt mamma. Hun var veldig opptatt av... Eller hun var veldig velstelt og veldig flink til å være på kroppen sin. Trente veldig mye. Jeg var veldig opptatt av forskning på hva som var sunt, og det ertet vi gjennom mye for. Ja. Fordi vi lo litt av at hun tok mye vitaminer for alt mulig rart og sånne ting. Ja, mamma lå på nevrokirurgisk avdeling på Ullevål. Og operasjonen skjedde jo på akutten eller på intensiven. Vi ble fulgt etter vi kom på Ullevål på et pårørenderom. Så vi satt og ventet på at vi skulle få beskjed fra legene hva som hadde skjedd.
eller hvordan operasjonen hadde gått. Ingen av oss egentlig trodde at hun skulle dø, eller vi hadde håpet hele tiden om at operasjonen skulle gå bra, og vi turte ikke å liksom se fakta enn at faktisk kan ende med døden. Vi forberedtes på at hun kunne bli lam eller at hun kunne miste taleevnen. Så det var egentlig det verste vi tenkte akkurat før legene kom fra operasjonen. Hvordan er infeksjonsprøvene? Er de greide med det? De fortsetter å bli bedre og bedre. CP-en går ned. Og han er på CPAP? 4 timer i går, og så får vi en time nå snart. Jeg får ikke så mye følelser for den pasienten, for at du får aldri noe kontakt med dem så lenge de ligger der på pustemaskinen og gir dem masse sovemidler. De ligger på sparebluss. Men når pårørende kommer, så blir det mer kontakt med den familien, og du får vite litt om hvilken type det er og sånne ting. Og da blir det mer... Det går mye via pårørende. Sett dere på sofaen nok. Jeg var med og tok imot søstra di i mottakelsen. Vi har gjort noen undersøkelser, og vi har gjort en behandling, og vi ligger nå på intensiven vår. Og er svært alvorlig skadet, men vi føler at vi har kontrollen på det nå. Vi kan ikke si det at vi føler oss bekvem enda, for det er ganske alvorlig det som har skjedd. Og det er mye som kan skje, men det går i hvert fall rett vei, og da er vi rimelig fornøyd, for da er det bare å passe på at det går rett vei videre. Men dere må for Guds skyld være klar over det, at det kan snu, og vi kan ikke garantere dere noen verdens ting. Jeg føler meg som en grusom fyr når jeg kommer og gir dårlige nyheter. Men det er tross alt deres sin unge, det er deres sin far, det er deres sin mor som ligger der. Og de har minst like mye rett som meg til å vite hva det er. Og det er viktig at de stoler på oss. Men vi må forklare dem slik at de forstår vår tankegang og forstår at det som vi gjør nå, det er det rette å gjøre. Marit mistet broren sin etter en alvorlig ulykke for et halvt år siden. Hun hadde et nært forhold til han, og det kom som et sjokk da han døde av en hjerneskade. Han var 50 år, og det var eldste broren min. Han hadde en samboer og bodde i Alta. Jeg vil bare si det sånn at han fikk en hjerneblødning etter et fall. Og hadde store hodeskader. Så han ble sendt med ambulansefly til Tromsø, og vi reiste etter 3 timer, jeg og eldste søster min, fra Honningsvåg til Tromsø. Så vi ble tatt veldig godt imot på akuttmottaket der når vi kom. Samlet alle sammen som var der, og informerte om tilstand og hvordan ting var. Det var en sykepleier som tok imot oss, og viste omsorg, og prøvde å trøste og være til stede og svare på det hun kunne. Og så hadde vi samtale med lege. Og da fikk vi beskjed om at ting ikke kom til å gå så greit. Det var veldig lite den kunne gjøre for ham. For skadene var så omfattende. I vårt fag så er man død når det ikke er noen sirkulasjon til hjernen, og det ikke vil komme noen sirkulasjon tilbake til hjernen. Det er en utvikling over litt tid. Vi får inn en pasient som vi setter inn masse ressurser for å berge liv, ivareta så mye helse som mulig, og vi merker ganske fort at dette går ikke riktig veien. Da begynner det på en prosess, en dødsprosess, som vi prøver å bryte. Etter hvert så innser vi at vi klarer ikke å bryte den. Vi ser det på at pupillene begynner å utvide seg. Vi ser det også på blodtrykk og puls, at nå er veldig, veldig trangt i skallehula. Det er at hjernen er så opphovnet at det nesten ikke er plass til, at den er på å tyte ut. Vi kan ta bort ganske mye av det de søver på. Vi kan ta bort all sovemedisin.
men de reagerer fortsatt ikke. Videre så gjør vi en klinisk undersøkelse, og i Norge har vi da noe som heter for angiografi. Det er at vi kan påvise ved hjelp av røntgen at det overhodet ikke er noe sirkulasjon til hjernen. Vi fikk se at hun forandret seg så veldig fra torsdag kveld til søndag morgen. Hvordan hun hovnet opp, eller altså, så at hun var veldig syk. Legene kom inn til oss, og vi satt på pårørende rommet etter operasjonen. Og da sa de at livet var ikke til å redde. Men hun hadde fortsatt blodomløp til hjernen, så hun kunne ikke erklæres hjernedød, og da er man ikke død før blodomløpet har stoppet. Vi fikk tre veldig viktige dager til å si ha det på. Selv om det var forferdelig tid, så var det veldig, veldig fint. Eller på en måte. Men jeg var veldig lettet på søndagen når det var over, for da var jeg ganske sliten. Hvordan går det her? Nei, jeg ser ikke noe særlig ut. Jeg tror ikke hjernedødsteg på pillene er større. Hoster ikke når dere suger? Nei, ingen reaksjon. Jeg ser ikke noe som lover ut her. Så se litt under på. Det ser jo ikke bra ut. Vi må i hvert fall snakke med pårørende, informere dem, og så høre om så at de blir informert. Dama vår, nå har jeg gjort kliniske tester, og det er ikke noe tegn til liv der. Så du må være forberedt på at det blir en angio på vakta di i kveld. Så jeg går og bestiller en angio nå. Ja, så gir du dem meg beskjed når det er klart. Ja. Eller når vi er sikre. Ja, kjempeflott. Da skal jeg sørge for det. Det med organdonasjon kom jeg på plutselig av natten. Jeg husker ikke helt når. Men, ja, natt til fredag. Ja, natt til fredagen. Og det var vel da, i hvert fall jeg aksepterte kanskje at dette går ikke bra, som kom til det. Og da husker jeg ringte til pappa, Merete og Asle. Da var dere trodde at hjem. Og snakket med de om det, og alle var enige med en gang om det var greit. At noen synes det er ekkelt og skummelt at man skal begynne å operere i de man er glad i, ta ut hjertet og ta ut ting. Men de obduserer jo personen som regel uansett. Vi ser vel egentlig på kroppen som, altså hvis man tenker at sjelen bor i kroppen, så altså hjertet er en muskel. Det er ikke der sjela bor. Sjelen er liksom, det er sjelen. Jeg kan ikke se at å donere organer har en konflikt i forhold til en kristen tro, da. Som kanskje vi har, siden pappa har prest. Vi hadde aldri noe problem med det. Det ble litt som et ikke-tema, på en måte, med en gang. Når livet ebber ut til tross for behandlinga, så har jeg fortsatt et ansvar for den pasienten, føler jeg i hvert fall, med hensyn til det å ivareta hans siste vilje. Og sånn som jeg ser det i hvert fall, så når du først har kommet så langt at du har gitt organene dine, så føler jeg det at det gode i det mennesket greide døden ikke å kapre. Nei. Vet du hvorfor vi har tatt den undersøkelsen her? Og dere ser vel ganske rimelig på oss hvordan utfallet er. Og den var ikke noe positiv, den undersøkelsen. Dessverre. Når vi skal spørre om organdonasjon, så må vi se pårørende an. Men det som vi bestandig prøver å signalisere til de som er igjen, at vi er ikke så veldig interessert i ditt ja.
Det er bra at du er for donasjon. Men det som vi er ute etter, det er om den avdøde har ville ha sagt nei. Nå føler vi at vi har behandlet for det ønsket hun. Vi har gjort hva vi kunne for å prøve å berge livet hennes, og dessverre så gikk ikke det. Og da er det spørsmålet om at hun har et siste ønske, om at hun har sagt til dere om, snakket om organdonasjon. Og det som jeg da ønsker å vite der, det er ikke så mye at dere kanskje er for donasjon, men om at hun noen har sagt nei. Den siste viljen som jeg snakker om nå, det er om at du har tatt, eller ville ha tatt, en stilling til organdonasjon hvis det har blitt spurt. Jeg tror det at folk generelt sett er gode. Jeg tror det at folk generelt sett, hvis de har fått tenkt over det her helt grundig, så tror jeg det at folk har vel sagt det at jeg er jo tross alt du, jeg har ikke noe bruk for organene her, noe mer. Når det er sagt, så er og den siste vilje det at nei, jeg er imot organdonasjon, jeg synes det er ikke riktig, jeg går det ikke. Og den synes jeg vi skal respektere akkurat like mye som det å si ja til donasjon. Det var vel en lege som spurte når de informerte oss om hva som, hvordan ting egentlig hadde var. Og da kom det frem det her med organdonasjon. Og det var ingen av oss som var forberedt på det. Mine tanker var jo det at de skulle plage han enda mer enn det han var. Og det at nå var han død og de skulle ta organene fra han. Det var uvirkelig. Hele veien var alt uvirkelig. Og ingen av oss som visste at han hadde tatt et standpunkt til det. Det var kun samboeren hans som visste det. Og de hadde sett et program på TV-en og sagt at det var jo en god ting å gjøre. Det var ingen diskusjon, for dette var noe som han hadde ville. Så dermed så ble organene hans veien donert bort. Og jeg tenkte veldig mye på hjertet hans, at de ikke måtte ta hjertet. Men søsteren min igjen, hun ble veldig leise når de ikke kunne bruke hjertet. For han hadde vært et sånn hjertegodt menneske. I det siste så har donasjon vært prøvd fremme med hjelp av donorkort. Donorkortet har vært veldig bra fordi at det skaffer litt tankevirksomhet der at folk må ta en stilling før de eventuelt kommer i en sånn situasjon at de kan bli donor. Når det er sagt, så jeg har aldri sett et donorkort på en avdød til dags dato. Men det er ganske mye snakk om donorkortene, og den rekrutteringsbiten med hensyn til at folk tar stilling, ikke bare si ja, men at de tar stilling til ja eller nei, den er veldig viktig og til god hjelp for oss. Ruth er en av de heldige som har fått et nytt hjerte og livet i gave av en ukjent donor. Uten transplantasjonen for ett år siden ville hun ha vært død i dag. Det beste som har skjedd med hele livet, det er at jeg har fått noe nytt hjerte. Det hjelper ikke hvor mye penger som er nødvendig, så at den ikke har helsa. Det var jo liksom et nytt hjerte som kunne berge meg. Da. Og jeg var heldig å slappe igjennom i køen og fikk meg nytt hjerte. Da. Så jeg er utrolig takknemlig for altså. Det. Det er det største som har skjedd. Jeg var 20 år da når jeg fikk lymfekreft. Så da var jeg gjennom cellegiftbehandling og stråling, og så var du ute og inn til sykehus da. Og så var jeg frisk en periode, og så fikk jeg tilbakefall, og så ble jeg benmargstransplantert. Og så i forbindelse med den cellegiften, altså strålebehandlingen, så fikk jeg en stråleskade på hjertet da, som jeg ble behandlet for i 7 år da, med hjertemedisin. Men så ble det der lekkasjen større og større, så måtte de bestemme seg for at de måtte hjerteoperere meg. Og den hjerteoperasjonen gikk ikke bra da. Så da bestemte de til slutt at de måtte utrede meg til hjertetransplantasjon da. Og jeg fikk med meg personsøker hjem, og da var jeg bare å vente på hjertet da.
Når jeg satt hjemme med personsøkeren, det var jo ganske fortvilende. Da. Jeg var jo, prøvde jo å holde motet opp, da, men det var jo enkelte ganger at den ble veldig deprimert og fortvilet. Og den syntes liksom at det var at alt så veldig mørkt ut. Da. Så det kjentes nesten ut som en satt ned i et svart høl. Altså. Det var en veldig tung tid. Men samtidig så hadde jo det der halmstrået om at du kanskje fikk deg et nytt organ. Da. Og etter 10 dager faktisk så ringte de og fortalte at de hadde et hjerte til meg som passet. Da. Så da måtte jeg komme på Rikshospitalet. Så. Da var det bare å hive seg i vei og gå foran. Lungene høres det bra ut. Ja, det høres jo fint alt opp. Det er, bare, det er jo det problemet at det ser ut som at det ikke er noen sirkulasjoner. Så det ser jo dystert og trist ut. Ja. Våres sin ledetråd når det gjelder jobb på intensiv, det er at vi skal få mest mulig helse igjen. Noen ganger så ender det med døden, og da er det for oss det viktigste å ivareta pasientens vilje, og også den siste vilje som eventuelt kan være organdonasjon. Vi må aldri komme i den situasjonen at vi skotter over på den andre siden, på mottakersiden, og blir drevet til å drive på med organdonasjon for at vi skal skaffe organer til folk som trenger dem. For da vil du få interesser som kan gjøre at du jakter organer i stedet for at du behandler og akseptere dine pasienter sin vilje. Det er jo ikke noe, altså det vi valgte å gjøre er jo bare positivt. Det er jo ingenting som er negativt med det. Vi er jo veldig sikre på at mamma selvfølgelig hadde sagt ja til det samme. Og ville foreslått det samme hvis det var en av oss. Og jeg vet at veldig mange av våre venner, eller bekjente, også har fått øynene opp for organdonasjon etter at mamma faktisk var donert. For oss var organdonasjon hele tiden en trøst i all sorgen. Jeg har aldri vært noe nysgjerrig på å vite hvem som har fått organene. Men bare vite at det var 6 stykker som overlevde på grunn av mamma. Eller i hvert fall fikk muligheten. Så er det, føles det veldig godt å kunne hjelpe noen. Jeg husker på, spesielt når de trillet meg opp til operasjonssalen på Rikshospitalet, da, så tenkte jeg på familien til donoren. Nei, jeg tenkte jo på det, at jeg synes jo at han har gjort det heller. Jeg kan tenke på det, han var jo veldig syk da. Men jeg tenkte jo på det, at jeg synes jo at det var veldig tøft av dem da, å si ja. For det var jo faktisk dem som tok oss og berget meg. Og så er det jo veldig sterkt å tenke på at det er jo en gravstein også, som det står den datoen på, som jeg fikk hjertet. Da. Så det tenker jeg mye på. Da. Men det er jo heller ikke sånn at det er noen som i en måte har dødd, da, for at jeg skal få lov av det, for det er jo ikke sånn det fungerer. Da. Alle synes jo det er en fin ting som har blitt gjort. Og jeg tror nok at de fleste har en positiv innstilling til det. At hvis det skal skje noe med noen andre, så er det en positiv ting som vil bli gjort. Det er det vel. Før så hadde det vært helt uvirkelig at noen skulle gjort det. Men i dag er det noe vi har vært med på og tatt stilling til, og det står i et helt annet lys. Og det er for å glede noen flere mennesker. Jeg lever mer intenst nå, tror jeg. Enn jeg gjorde før. Jeg vet liksom at det å være frisk, det er ikke noe selvfølge. Så det fikk jeg jo erfart tidlig da, i livet. Så det er at når jeg stod med en fot i grava, liksom, så det er ikke noe sett
mer pris på hverdagen, ja. Og det er jo liksom hverdagen som er egentlig de beste dagene, da. Når du kan gå på jobb og ha det helt normalt, altså, som før. Og det setter jeg utrolig pris på. Jeg synes kanskje at det likeste måten å takke en for, da, det synes jeg er at jeg lever sunt, og at jeg trener og prøver, at jeg prøver å ta godt vare på det organet som jeg har fått. Så det synes jeg er en fin måte å vise at jeg er takknemlig for, da. Med hensyn til støtte, så har det vært veldig godt å fått en følelse av støtte fra myndighetene, for at de har kommet med rundskriv som gjør det at vi skal spørre etter pasientens siste vilje. Hvis han har sagt nei, så er det greit, da gjør vi det ikke. Hvis vi ikke har hørt noe, eller ikke kan anta det at han er imot, så må vi nesten tro det at han er for. Og det er helt i tråd med det som er det overordnede i måten vi jobber på, det at det er pasientens siste vilje som vi ivaretar som behandlere.